Nå skal vi vite hvordan dette går til syvende og sist. Peter Preots, 237,5 meter I første omgang. Hopper han like langt nå med 3x18, så vinner han. Det ser bra ut her. Det ser bra ut. Kjempehøyde! Se på høyden! Langt ned I svevet og stikk ut av bakken. Og se på det hoppet her, folkens. Det helt vanvittig det han driver på med her. Ekstrem over kuren, masse hastighet. Så ser du han knekker litt bakpå. Her en meter over bakken. Knekker litt bakpå, stikk rett ut av bakken og har en vanvittig høyde nedover. Og stå så lett som det her. Ingen problem. Ikke nedi. Ny verdensrekord. Gratulerer. Han dyp Preots, men han har god kontroll på dette. Men se her hvordan han stikker ut av bakken her, rundt 190 meter. Og Walter Hofer, som sjef.